Gi restene fra ribbemiddagen en runde i panna med asiatiske smaker, og du får en digg taco med julevri. Vi skal ha sylte grønnsaker som topping. Start derfor med en 3-2-1-lake. 3 deler vann, 2 deler sukker og 1 del eddik. Litt julesmak lurer vi også inn her. Sennepsfrø og stjerneanis. Kok opp laken til sukkeret oppløst. Kutt gulrot i strimler og agurk i skiver. Ha grønnsakene i laken og la de kose mens du fikser resten. Kutt ribberester i små terninger og fres de i en varm steikepanne med olje. Ha i revet hvitløk, hoisin, soya og riseddik. Smak til med chilipaste og chilikrydder før du surrer til alt varmt og glossy. Fyll varme lefser med finsnittet rødkål, glaserte ribber, sylte grønnsaker og fresk koriander. Litt lime på siden, og så du der.